dagens første pause. Noen av dere har kanskje fulgt oss i Nice, og jeg håper dere alle fikk med dere dronebildene fra slutten av pausen. Vi skulle gjerne ha vist dere det her i et mye bedre vær, men det rakk vi ikke å fikse. Uansett, skal vi nå fortsette på sjøfugltemaet. Et oljeutslipp kan jo påvirke fugl og vilt som er i området der det skjer. Og vi vet at både i øvelser og i reelle hendelser så kommer spørsmålet om hva vi skal gjøre med oljeskader, fugl og vilt opp på et eller annet tidspunkt. For eksempel i forbindelse med øvelse Kinn så kom det også spørsmål som gjør at vi ser at det er nødvendig å avklare hva man skal gjøre med oljeskader, fugl og vilt. Vi har utfordret Miljødirektoratet til å klargjøre hva som gjelder. Jeg skal ta en prat med Anette Fischer om hva Miljødirektoratet sitt synspunkt er på oljeskader, fugl og vilt. Anette er jurist og beredskapskoordinator for natur- og miljøhendelser i Miljødirektoratet. Hun har erfaring med oljevern tilbake til Statens forurensningstilsyn i 1998. Altså før det området ble overført til Kystverket. Velkommen, Anette. Hallo. Hei, sann. Oljeskader, fugl og vilt i forbindelse med oljeutslipp, det har jo historisk vakt sterke følelser og reaksjoner. Både fra det vi ser i media og publikum, så skjer det noe. Og når man er midt i en aksjon, så blir man jo påvirket av hva som skjer, og hvordan media og publikum omtaler det. Alle lurer på hva som er riktig å gjøre, eventuelt ikke å gjøre også. Så jeg tenkte å ta noen av de typiske spørsmålene som kommer, og så kan du klargjøre hva som er Miljødirektoratet sitt syn og holdninger til det. Vi kan jo begynne med å avklare hva som er Miljødirektoratet sitt ansvar og myndighet når det gjelder oljeskader, vilt og fugl. Ja, altså Miljødirektoratet, vi har forvaltningsansvar for alt vilt i Norge. Det vil si på land og langs kyst. Med unntak av sjøpattedyr, som er Fiskeridirektoratets ansvar. Men utover det så er vilt og viltforvaltning i Norge, det er vårt ansvar. Og det ansvaret jeg har, det ligger på bevaring av arter, men også da artenes livsmiljø. Når det kommer til dyrevelferdshelse og dyrevelferd, så er jo det Mattilsynets ansvar. Ja. Men hvordan skal man da håndtere oljeskader, vilt og fugl i en oljevernaksjon? Ja, det kommer jo stadig opp som et spørsmål, som du sier. Og store oljeutslipp, de vil medføre som regel at stor negativ effekt da på naturmangfoldet. Og da viltarter er utsatt, og da spesielt sjøfugl, for å da bli tilgriset av olje. Så det første tiltaket som gjøres tidlig under en aksjon mot oljeforurensning, det er å kartlegge hvilke områder som er sårbare, som kan bli rammet av forurensningen. Og da vil for eksempel sjøfuglkolonier være områder som kan bli hardt rammet av olje. Og skadereduserende tiltak for å hindre at oljen treffer disse områdene vil derfor være viktig å komme i gang med tidlig under en oljevernaksjon. I Norge så håndteres da oljeskadet vilt. De skal håndteres som skadd vilt generelt. Og det må også da gjøres da dyrevelferdsmessige vurderinger som vi sammen med Mattilsynet da kan bestemme hvilke tiltak som skal iverksettes. At vi på en måte vurderer naturmangfold, artsforvaltning, så sammen med da Mattilsynets vurdering av dyrevelferdshensyn, så vil vi på en måte komme frem til hvilke tiltak som bør iverksettes under den enkelte aksjon. Ja, hvis vi har det i bakhodet,
kan man da tenke på rehabilitering av oljeskader, fugl og vilt, eller hvordan er det? Ja, det er et av de spørsmålene som definitivt er, kommer oftest, og hvor det kanskje også er tilknyttet mest følelser. Og jeg vet også at norsk tilnærming til dette avviker kanskje fra mange andre steder i verden. Så det oppstår ofte diskusjoner om det. Når det gjelder rehabilitering eller vasking av sjøfugl og vilt, så krever det en tillatelse fra Miljødirektoratet, som vi vil gi etter viltforskriften. Og både Mattilsynet og Miljødirektoratet skal da varsles når det er et større antall dyr som lider eller trenger hjelp, som det vil være under en oljevernaksjon eller oljevernhendelse. Miljødirektoratet og Mattilsynet har jo sammen vurdert dette med rehabilitering, og utifra et naturforvaltningsperspektiv, dyrevelferdsmessige og bestandsmessige hensyn, så er vår vurdering at rehabilitering ikke bør skje i Norge. Annet enn i de tilfellene hvor dette vil ha en betydning, altså hvor hvert enkelt individs overlevelse vil ha betydning for bestanden. Bare fortsett. I dag så er det to arter hvor dette kan være tilfelle, og det er dvergås og selerand som lever i Finnmark. Det vi vet er at innfanging og rehabilitering, det stresser viltet, og det kan påføre betydelige ekstra lidelser, og bare et fåtall individer som lar seg fange og rehabilitere. Så vasking vil bare i sjeldne tilfeller ha en bestandsmessig betydning da, for arter. Mens innfanging av oljeskadd vilt i større skala, det er ikke ønskelig på bakgrunn av da, tidligere erfaringer fra oljevernaksjoner. Og vilt som er litt eller delvis tilgriset av olje, de vil nærmest være umulig å fange inn. Og dette betyr jo da at vi må bruke båter for å reise rundt i et forurenset område og prøve å fange inn individer som er tilgriset med olje. Og en ting er jo på en måte å forurense, eller hva det kan føre til av ytterligere forurensning, men det kan også da skremme fugl inn. Altså det skaper uro i et område som kan skremme fugl og vilt inn i et område som er tilgriset, som i utgangspunktet ikke var skadet. Så dermed så kan skaden da bli verre enn opprinnelig. Mens vilt som er dekket av olje og har vanskelig for å bevege seg, de kan være lett å fange inn. Men det er også disse individene som vil ha minst potensiale da, for å overleve en rehabilitering. Sånn er det at vanligvis så vil man ikke få tak i oljeskadet vilt før forgiftning og vekt- og varmetap har medført alvorlig svekkelse. Og ved innfanging og behandling så vil man stresse disse svært påvirkede fuglene eller viltet enda mer. Og det kan påføre dem ytterligere lidelser enn de som da, eller for de vilte som lar seg fange. Ja, du var inne på det med at man kan skremme fugl inn i et område med oljeforurensning. Men man kan jo også tenke seg at det er mulig å skremme fugl bort ifra et oljeforurenset område. Er det noe som anbefales? Nei, det anbefales heller ikke, og skremming gjennomføres normalt ikke. For det er viktig å unngå å skremme unødvendig skremming av fugl og vilt under hendelser, fordi det kan føre til at friske fugler da kan skremmes inn i et tilsølt område. Og det er ekstremt vanskelig å holde fugler unna sine leveområder, og de vil som regel da komme til oss tilbake etter en stund, så det har jo ikke noen langvarig effekt. Eller varieffekt. Og når man skremmer da opp, eller bruker skremming, så kan man skremme opp flokker som er i utkanten av et tilgriset område, så man ikke klarer å kontrollere hvor da de skal fly. Man klarer ikke å styre hvor de flyr. Og da er erfaringen at stortstilt skremming da heller kan medføre like mye eller mer skade enn nytte. Ja, det er viktig. Vi kan jo i store utslipp risikere at det er ganske mange individer som blir skadet eller dør faktisk.
eller er nært å dø. Tenker man på en sånn litt storstilt avlivingsaksjon hvis det er mange skadede fugler som lider? Ja, altså når det gjelder dette med avlivning og innsamling av vilt for avlivning, så vil dette som regel komme frem i en beslutning fra Miljødirektoratet under en aksjon, hva vi vil tenke om det. Når det gjelder storstilte avlivningsaksjoner med skyting i felt, så er ikke dette noe vi ønsker, eller som er ønskelig ut fra erfaringer fra tidligere hendelser. Og dette skyldes jo samme som dette med skremming, at mye skyting det vil kunne medføre uro blant fugler og vilt, og kunne skremme de inn i tilstørt område. Og dermed da øke skadene ved en oljeforurensning. Mm. Mens for de individene som da har et strammet av tilgrising, så vil innfanging og avlivning kanskje være et anbefalt alternativ da. Så graden av oljetilgrising vil på en måte ha en betydning for en beslutning med avlivning. Nå skal det jo sies at det er noen arter som kan være vanskelig å se hvor mye de er påvirket av olje. Det er jo spesielt de med svarte fjærdrakter, som skarvartene for eksempel. Så det er ikke noen enkel beslutning alltid. Ja, men vi kan jo heller ikke unngå at det er individer som dør. Er det noen plan eller ønsker om at det skal samles inn for å kartlegge og undersøke i etterkant? Ja, det er det. Absolutt, og det er viktig for Miljødirektoratet å få en oversikt over hvilke bestander som er, og arter som er mest berørt av en forurensningshendelse. Så registrering av art, kjønn og grad av oljetilsøling er det vi ønsker, og vi mener det er viktig da, for å kunne kartlegge konsekvensene i etterkant. Og bakgrunnen er at det skal gi da et mest mulig presist uttrykk for det samlede skadebildet, og da særlig med hensyn på dynamikken til de respektive bestandene i etterkant av en forurensningshendelse. Formålet, eller det som også er viktig, da, er også å få samlet inn individer, altså sjøfugl, som kan sendes til postmortem-undersøkelser for å bli nødvendig undersøkt, for å kartlegge bakgrunn og årsaker. Og dette har vi jo Miljødirektoratet en veiledning for miljøundersøkelser etter oljevernaksjoner, hvor dette med innsamling, håndtering og av da, dødt vilt, det står noe om det der, og det døde viltet er jo da viltfondet seg eiendom. Mm. Kanskje vi kan ta det med det samme, at det finnes informasjon og veiledninger på miljødirektoratet.no, og vi kan ta tak i de i forbindelse med oljevernaksjoner, ja, og finne litt mer informasjon, og ikke minst kontakte og spørre hvis man er usikker. Ja, og det er veldig viktig at når det er en hendelse, så er det viktig at Miljødirektoratet kontaktes, og også Mattilsynet kontaktes og varsles tidlig og så raskt som mulig, sånn at vi kommer på banen for å kunne ta gode beslutninger i forhold til håndtering av oljeskadet sjøfugl og vilt. Ja, utmerket. Vi har kommet igjennom de vanlige spørsmålene, og nå kan vi se om det er noen i publikum som har noen spørsmål. Da leser jeg for deg, Anette. Dette som Anette Fischer sier om at vi i Norge ikke ønsker rehabilitering av fugl, finnes det skriftlig og formidles det til dem som erfaringsmessig er mest interessert i vasking av fugl? Vi har lagt ut informasjon om dette på vår hjemmeside, og en lenke til det finnes i programmet under denne programposten her. Ja. Der kan man lese om Mattilsynet og Miljødirektoratets tilnærming til dette med rehabilitering av sjøfugl. Glimrende. Har vi noen spørsmål til? Ja. Hvorfor er det bare to arter som skal vurderes vaskes når det er mange flere arter på rødlista? Alva sa jo også nettopp at det var tre kritisk trua arter. Ja, altså dette har med at dette er to arter, så vidt jeg vet, som stort sett bare finnes i Norge. Så at vi har et særskilt ansvar for disse to artene.
Og så må vi se det i sammenheng med det jeg har sagt, at dette, altså vi har sett at rehabilitering i liten grad har hatt bestandsbetydning, fordi det er de svekkede individene som stort sett man klarer å fange og rehabilitere, og som vil ha minst muligheter for å overleve. Så selv om det er mange arter på rødlisten, og det er noen som er kritisk truet, så er det allikevel vurderingen at rehabilitering vil ha lite, altså av enkeltindivider vil ha lite å si for bestanden. Jeg kan tenke meg å komme et oppfølgingsspørsmål der. Han var fortalt oss om at sjøfugldata blir bedre og mer nøyaktige. Vil det bety at vi kan få en mer dynamisk tilnærming til hvilke arter vi tenker som inn sammen med de to i dag, da, som eventuelt man prioriterer å rehabilitere? Det kan være. Altså, det er jo status per nå, den vurderingen som gjøres i forhold til stellerand og dvergås. Det kan hende at det også kan gjøres for andre arter fremover. Altså, vi følger jo med hele veien på sjøfuglbestandene, også i Miljødirektoratet. Så det vil jo... ja, det er jo vanskelig å si hva som skjer fremover, men det vil jo bli konkrete vurderinger. Og det kan jo også tas konkrete vurderinger i forbindelse med enkelte hendelser, men per nå så er det vi ser hvor det kan kunne være av betydning å rehabilitere, det er for stellerand og dvergås. Vi har tittet et par spørsmål til, ser det ut som. Jeg har i hvert fall et som kommer fra petroleumssektoren, ser det ut som. Ja. Normalt vil varsling av myndigheter for oljeselskapene skje via PTIL, Petroleumstilsynet. Gir ønsket som Miljødirektoratet nå presiserer om tidlig varsling behov for en parallell varsling? Systemet for varsling er at det skal gå til Petroleumstilsynet, så det skal videre varsle til Kystverket. Og så varsler Kystverket oss. Og dette vil skje fort under en hendelse. Og når det gjelder sjøfugl og vilt, så vil jo ofte vi har litt bedre tid, i hvert fall i forhold til det som er kystnært, så vi blir koblet på. Men jeg har jo snakket blant annet etter øvelse Kinn med en del med Equinor i forhold til å ha i rutinen en rask kontakt med Miljødirektoratet i forhold til dialog om oljeskadet sjøfugl og vilt. Men selve initielle varslingen, den går til Petroleumstilsynet, som varsler videre til Kystverket, og Kystverket varsler Miljødirektoratet. Ja. Så det finnes helt klart og tydelig en rutine for det. Ja. Så det er bare å følge det. Vi tar et spørsmål til. Dersom man skal sette i gang rehabilitering av dvergås og stellerand, hvilken beredskap har vi klar for å håndtere det? Det kjenner jeg ikke til. Nei, det var et veldig kort og greit svar egentlig, men det gjør at vi har tid til et spørsmål til hvis det finnes. Unngå fugl i tilsølt område. Foreligger det erfaring med skremming av fugler med laser, og da vekk fra området som treffes av olje? Det er litt annen vinkling enn vi hadde inn her i sted. Ja, det kjenner jeg ikke til. Det heller. Nei, men det er kjempefint. Tusen takk, Anette. Det var veldig klargjørende. Så vi skjønner jo at det er en del dilemma knyttet til følelser og betraktning og dyrevelferd, men det er en god vurdering som ligger bak i de retningslinjer vi har fått. Ja. Og det er kjempegodt. Ja. Ja. Tusen takk skal du ha. Takk skal du ha. Ja, vi er nå ved det